Se hva Gary har laget til meg I dag. De første CaveMaid-trøyene. Med en ny logo. Dritkul. Det ikke så ofte man ser meg I høyere da, men på logoen her så har jeg det. Med meg og boosteren. CaveMaid. Der, og med trykket her. CaveMaid. Så det bare dritkult når jeg har fått meg CaveMaid-trøye på meg også. Der, skal vi se. CaveMaid. Og så på ryggen da. Jeg vet ikke om jeg greier å filme dette her, ja. Ser dere, eller? CaveMaid så bra. Dritkult. Tusen takk, Gary. Jeg ble dritglad. Skikkelig glad, altså. It made my day og yesterday. For dette var da du lagde logoen. Se da. CaveMaid. Kult. Happy for den. Og I dag så har Gary kjørt meg ned på Punta Olympia. Og vi har hentet ca. 20 palmer til. Og den lille kommoden som står der, de palmene som ligger der, ca. 20 stykker. Så jeg har kommet så langt på tjendene min. Og det skal bli bra. Og I dag så våknet jeg opp, hadde ikke noe penger. Og da slo hulemagien inn igjen. Først kom det en svensk dame og kom hit for at hun så at jeg hadde hund og ville hilse på hunden. Så viste hun smykkene og så kjøpte hun et smykke. Det var 20 euro. Jeg ble skikkelig happy. Jeg tenkte, det her redder dagen min. Har jeg mat da? Jeg har jo mat og sånt I Buster. Jeg har litt mat I meg. Og er litt kjedelig med brød og smør. Og... Så nå skal jeg kjøpe tunfisk. Og skal kjøpe pølser til Busteren. Og så etterpå så kom det to norske menn som har vært der før. Med to av barna sine, Victoria og Håvard. De fikk hvert sitt skjell, som magisk. Som jeg har funnet inni den lille hula der. De fikk det som souvenir, og så kjøpte de smykker for 30 euro til. Så I dag har jeg fått inn 50 euro fra Våkne opp Blakk. Nå jeg 50 euro. Og jeg har fått meg trøyer. Og jeg skal trykke opp flere. Jeg skal trykke opp flere, de skikkelig kule. Og så jeg bare I gang, altså. Jeg har noen høyhæla sko, og jeg bruker det kanskje et par ganger I året, og de har dritkule. Men til vanlig kan jeg ikke gå med det. Det fikser jeg ikke. Jeg trenger sko som jeg kan ha på sprett I uten at jeg knekker beina. Eller faller nedfra. Men de kule de har. Jeg jobbet noen dager på sjappa mi her, midt på plassen. Og I dag har jeg begynt å dekorere, så da jeg egentlig åpnet. Jeg ikke helt ferdig med å dekorere enda, men jeg må bare stoppe og ta en liten røykepause og en liten filmpause. Skal vi se hvor fint det blitt på plasset det lager. Her tjenda. Med palmetak. Litt søt, skal vi gå litt nærmere. Her et par displays som jeg skal fylle på. Og så har jeg fotlenker. Vakre fotlenker. Noen armbånd. Så displayet. Det står der. På den kommoden jeg har fått. Og så jeg et lite display her. Jeg har kalde drikker oppi her. Det litt sikkert mitt. Det masse så fine smykker. Jeg dykker selv. Dykkeskatter. Og jeg har den første kolleksjonen min, som jeg lagde når jeg kom til deg av. Den. Jeg har et lite display til. Med de smykkene der. Limit, wish it, do it. Lagrimas, det grønne fanaria. CaveMaid.com. Corazon Rato. Jeg har begynt å henge opp Corazon Rato her. Even.
cuenta de la risa. Oh, la cueva. Da får jeg bare ønske alle velkommen til plaza la cueva. For en hyggelig handel. Vi ser hvordan det går. Jeg I gang. Kul, ass. Takk skal du ha, Gary. Nå det 7. dagen. Det blir ganske bra. Skal vi gå og se? Tann I går, på båten, delfinbåten. Pek på hvilken tann som ble borte da. Det var jo... Hva sa du, pappa? Jeg sa det fikk ikke kappen. Det var mormoren til. Så dere noen delfiner, eller? Nei, ingen. Og så lærte vi han mannen norsk. Det fin sofa jeg har, Øyvind. Det det. Ganske behagelig. Det madrass. Ja, det laget av to opplastbare madrasser som jeg har fått av noen snille turister som ikke ville ha det med hjem til Norge. Så alt omtrent, nesten her I hula, eller rundt og utenfor her, har jeg funnet på søppelplasser og har jeg fått av folk. Og ja, det sånn jeg tenner opp den gassbrenneren med, vet du, når jeg skal lage mat på gassbrenneren. Pistol! Vær forsiktig nå. Kan vi se på det huset her? Nei.